heter Hedvig Hansen. Jeg kommer fra Mehamn I Finnmark. Jeg veldig glad for at jeg har funnet denne fine klinikken nede I Polen. Jeg har fått flere implantater, og veldig godt fornøyd med det. Alle dem her gjør en kjempefin jobb. Tannlegen og tannpleieren veldig profesjonelle. Livet mitt blitt mye bedre etter jeg har fått nye tenner. Og jeg anbefaler den videre til alle mine landsmenn. Thank you.